I dag er det 10. desember! Ja, det er fortsatt masse pakker igjen her. Og så har vi den store pakken på 500 000 som trekkes 22. desember. Så kanskje du blir helt gjeldfri til jul. Greit, da må vi få en drumroll her. Ahmed fra Møre og Romsdal! Hei, du, det er Alf Gunnar fra Horde som ringer deg. Hei. Vet du hvorfor jeg ringer? Hei, du. Liten anelse, ja. Tror det. Oi. Big boy. Ja, let's take the big one. Du har vunnet 25 000 kroner nedbetalt på gjelden din. Det er jo fantastisk. Ja. Det er supert. Tusen hjertelig. Ja, vi kan spørre hvordan du uttaler navnet hans. Ja, men jeg sa det jo 10 ganger, så rettet meg ikke. Så jeg håper det var riktig. Ha det bra. God jul.